Vi vender oss til deg, utenriksminister Ine Eriksen Søreide. God morgen. God morgen. Hva vil vi med denne plassen i Tryggingsrådet? Naglus Skia sa det egentlig veldig godt. For Norge som et lite land så er vi avhengig av å støtte opp om en regelbasert verdensorden. Noe av det som kjennetegner vårt engasjement i FN siden 1945 er behovet for å gjøre nettopp det og få til mer internasjonalt samarbeid. Hele vårt utenrikspolitiske handlingsrom har jo alltid vært definert av evnen vår til å inngå allianser og finne gode løsninger. Og et veldig godt eksempel for Norges del er havretten, som alltid har vært en bærebjelke i norsk utenrikspolitikk, men det har også vært en helt avgjørende forutsetning for at vi kan gjøre nytte av de ressursene vi finner i havområdene rundt oss. Du skal få noen politiske utfordringer. Først skal du høre SV-leder Audun Lysbakken. Det har vært alt for lite debatt om hva vi faktisk skal bruke plassen i Sikkerhetsrådet til. Og hvis vi skal gjøre en forskjell, så må Norge gå inn der for å være en uavhengig stemme. Det innebærer også å tørre å stå opp mot stormaktene, ikke minst mot USA, som ofte har vært vanskelig for denne regjeringen, som har listet seg stilt på tå rundt Trump. For eksempel når det gjelder saken om et forbud mot atomvåpen i FN. Men det er altså det som må til for at vi skal kunne gjøre en forskjell i den rollen, og være en uavhengig stemme. Vil Norge være en uavhengig røyst som står opp mot stormaktene? Norge har alltid bæret preg av å være en uavhengig stemme, men vi gjør jo det først og fremst for å ivareta norske interesser, ikke for at vi skal stå opp mot et bestemt land. Og når det gjelder den saken som Audun Lysbakken nevner, nemlig kjernevåpen og forbudstraktaten, så er det jo nettopp fordi det er i norske interesser å ikke slutte seg til at vi har gjort det. Det har bred tilslutning i Stortinget. Og vi jobber da med andre spørsmål som verifikasjon av nedrustning, som har hatt stor framgang og stort gjennomslag i FN. Der har vi tatt en lederrolle. Så det har aldri handlet om å pleie forholdet til vår nærmeste allierte? Dette er jo noe som alle NATO-land har sluttet seg til, og det er også en veldig bred tilslutning i Stortinget til det standpunktet. Men er det et dilemma i dette, at vi må ta stilling til vanskelige saker som kan tråkke stormaktene på tærne, mens vi sier vi skal kjempe for eksempel for menneskerettigheter? Selvfølgelig er det dilemmaer, og det er ingen enkel sak å sitte i Sikkerhetsrådet. Det er en veldig krevende situasjon, og det har blitt mer krevende med året. Det ser veldig annerledes ut nå sammenlignet med da vi sist satt i rådet for 20 år siden. Men jeg mener det er viktig at små land som Norge også er med på å ta det internasjonale ansvaret det er, og være med på å definere utviklingen for internasjonal fred og sikkerhet. Og et godt eksempel, synes jeg, er måten vi hver dag må håndtere interesseavveininger både mellom USA og Kina, men også hvordan vi skal plassere norske interesser i det bildet. Og det betyr jo at vi, selv om USA er vår viktigste og nærmeste allierte, så har vi gått kraftig ut mot USA for at de nå stiller til ansvar både ansatte i den internasjonale straffedomstolen og deres familiemedlemmer, noe vi er dypt uenige med USA i, samtidig som vi har et bredt og godt forhold til Kina, og likevel kritiserer brudd på menneskerettighetene. Det gjør vi hver dag. Aftenposten skrev på læreplass «Kanada våger å ha en tydelig holdning overfor Kina om Hongkong». Om Norge fortsatt skal pakke inn sine holdninger, er det grunn til å spørre om ikke Kanada heller bør få plassen. Ja, nå tror ikke jeg Aftenposten helt har lest de uttalelsene vi har kommet med. Vi har både hatt egne uttalelser, vi har også sluttet oss til EUs uttalelser, og vi jobber på den måten som Norge alltid har jobbet, med å søke å få til en endring, og med å ivareta det som er helt grunnleggende for oss, nemlig internasjonal lov og rett, og ikke minst menneskerettigheter. Neste utfordring kommer fra den andre kanten, fra nylig regjeringspartner FRP. Utenrikspolitisk talsperson Christian Tybring-Gjedde, han mener vi like gjerne kan gi denne tryggingsrådsplassen til noen andre. Første punktet er at vi må innfri alle valgløftene fra vår sikkerhetspolitsrådskampanje. Det vil både koste prestisje og penger og politikk. Punkt to er at vi ikke er tjent med å komme på kanten med de tre stormaktene som er supermaktene som finnes nå, USA, Russland og Kina. Og en stemmegivning i Sikkerhetsrådet vil sette oss på kant med et av disse tre landene, og vi har fordel av å være sammen med Russland, USA og Kina på ulike områder. Og det tredje punktet det er at vi ikke har sjanse å sette dagsorden, fordi de tre stormaktene i Sikkerhetsrådet kan fjerne ting fra dagsorden, og da får vi ikke tatt opp de spørsmålene som Norge eventuelt skulle mene er viktig. Norges interesse er bedre ivaretatt gjennom å være medlem i FN og ikke sitte i Sikkerhetsrådet. Han er jo inne på litt av det samme som Lysbakken, men ser det på, fra litt motsatt kant. Vi vil komme på kant med stormaktene som medlem i Tryggingsrådet, sier han, og mener at det egentlig ikke er i vår interesse.
Jeg mener det en uriktig tolkning av hva som både norsk utenrikspolitikk og hvordan verden ser ut i dag. Det å tro at man kan gå gjennom en dag eller en uke eller et år som norsk eller for den saks skyld svensk eller tysk utenriksminister uten å måtte ta stilling til interessekonflikter der vi må avveie hva som best for norske interesser, det mener jeg det rett og slett en feilaktig tolkning. Så det åpenbart sånn at vi gjennom et langt liv i FN, vi var jo en av grunnleggerne av FN i 1945 og hadde også den første generalsekretæren i Trygve Lie. Vi har jobbet veldig aktivt for å støtte opp om FN-systemet, nettopp fordi det har vært i norsk interesse. Og det ingen andre enn Norge som kan ivareta norske interesser, selv om Kanada og Irland også veldig nære og gode samarbeidspartnere og allierte av oss, så det viktig for Norge at vårt stempel kommer på Sikkerhetsrådets arbeid, og ikke minst at vi kan bidra til å løse både norske og globale utfordringer. Men tilbake til eksempelet Kina da, og våre interesser. Vi har jo erfaring med å være frosset ut av Kina på grunn av en fredspris. La oss si Kinas behandling av uigurene kommer opp i Tryggingsrådet. Hva gjør Norge da? Da følger Norge den utenrikspolitiske linja vi har hatt i mange år. Vi har kritisert det som skjer i Xinjiang, og det har vi gjort i flere sammenhenger, både direkte til Kina og sammen med andre land. Og jeg tror det viktig kan vi ha interesse av å gå litt stille i dørene, kanskje? Men jeg tror det viktig å huske på at vi har ikke endret norsk utenrikspolitikk på grunn av kampanjen i Sikkerhetsrådet, men kampanjen i Sikkerhetsrådet det som har vært norsk utenrikspolitikk over flere tiår. Og det også det som gjør at veldig mange medlemsland i FN mener at Norge en god kandidat til å sitte i Sikkerhetsrådet, rett og slett fordi vi har vært konsistente over tid. Både vår støtte til FN, vår støtte til menneskerettigheter, der vi ofte inntar et annet standpunkt enn stormaktene. Kanskje særlig når det gjelder det at vi mener at alle FNs fredsbevarende operasjoner skal ha et menneskerettighetsmandat. Og det at vi går foran på en lang rekke områder hvor vi har spesiell kompetanse og nettverk og erfaring, som for eksempel når det gjelder fred- og forsoningsarbeid. Så vi etter både min og mange andres oppfatning, en god kandidat til å kunne bære det ansvaret det å sitte i Sikkerhetsrådet i dag. I Tryggingsrådet har Russland og Kina blokkert resolusjoner om Syria. Vil Norge jobbe aktivt for å få til nye resolusjoner om Syria? Det jo en av de temaene som jeg tror kommer til å stå på Sikkerhetsrådets dagsorden også i årene fremover, dessverre. Vi vet jo aldri på forhånd hva som kommer til å prege agendaen, men Syria kommer dessverre til å være der også i årene fremover. Vi har lært mye av hvordan svenskene jobbet aktivt, blant annet med å få inn grensekryssende bistand i Syria. Nå skal den resolusjonen opp til diskusjon igjen, og det langt fra sikkert at den blir vedtatt en gang til. Men der fant Sverige som et av de 10 valgte medlemmene en god måte å jobbe med de 5 faste medlemmene på, og få til konkrete løsninger. Og det vil jo være også en norsk måte å jobbe på. Som et lite land så har vi muligheten til å være litt mer kreative i arbeidsmåtene enn en del store land, og det noe vi kommer til å bruke aktivt. Klimaaktivist Greta Thunberg har skrevet brev til 38 øystater og advarer mot Norge som medlem i Tryggingsrådet. Slik argumenterte henne norske medbrevskriver Pauline Tomren i Dagsnytt 18 før helga. Vi mener at Norge utgjør en sikkerhetstrussel for verden på grunn av den oljepolitikken som vi fører. Og når vi så farlige for verden, da bør vi absolutt ikke være med i det viktigste rådet for fred og sikkerhet i verden. Norge sier i vår kampanje at Tryggingsrådet skal prioritere klimarelaterte tryggingsutfordringer. Hva betyr det? Det betyr at vi ser over tid at klimarelaterte spørsmål har blitt en driver for mange konflikter. For eksempel ved at man mister livsgrunnlaget, flyktningestrømmene øker, og det stadig vanskeligere for mange internt fordrevne å finne både husly og arbeid, som noen eksempler. Og derfor har vi vært veldig opptatt av å videreføre det arbeidet som særlig Tyskland nå har gjort på å sette klima og konflikt på dagsorden i Sikkerhetsrådet. Det har det ikke vært så mye av til nå, men det mener jeg viktig å gjøre. Så det betyr ikke at vi som gjør oss rike på å produsere energi som gir klimautslipp skaper en tryggingsutfordring, altså, som brevskriverne mener? Nei, og jeg enig i utgangspunktet til brevskriverne, nemlig at Parisavtalen skal oppfylles, men så jeg uenig i en lang rekke av premissene. Det heller ikke uvanlig at det kommer denne type brev i slutspurten fram mot et valg. Det har vi opplevd mange ganger også at vi får. Men vi samarbeider jo tvert imot veldig nært med små øystater om klima- og havspørsmål. Vi det eneste vestlige landet som har gått foran og økt våre ambisjoner når det gjelder å redusere klimagassutslipp. Og det for Norge viktig å ta en ledelse
lederrolle på dette området, og derfor så mener jeg at kritikken ikke treffer, og vi har til nå heller ikke opplevd at den har gjort noe som skulle tilsi at det svekker våre muligheter. Men bør FN erklære konkrete konflikter i verden som klimaskapte? Det kommer jo helt an på hva som er grunnlaget for konflikten. Det er det jo vanskelig å si på forhånd, men det er jo en vurdering som Sikkerhetsrådet må gjøre, rett og slett fordi vi ser at stadig flere konflikter ikke bare nødvendigvis skapes av, men kan forsterkes av klimaspørsmål. Og det får også betydning for den humanitære situasjonen, der vi får mange humanitære kriser som gjerne varer over veldig mange år, og der både Norge og verdenssamfunnet forsøker å bistå i å hjelpe. Men som Kjetil Naglius-Skia var litt inne på i begynnelsen, Nils Naglius-Skia var litt inne på i begynnelsen, så er det en knalltøff kamp, og vi er langt fra sikre på å komme inn. Vi må avslutte der. Følg med i Nyhetsmorgen etter Dagsnytt. Da kommer Tove Gravdal og snakker mer om dette temaet.